Hei, velkommen tilbake til Bump Dates med meg. I dag er det 16 uker, og det er kjempespennende, selvfølgelig. Jeg har hørt at rundt uke 16, babyen har samme størrelse som en avokado. Rundt 11-12 centimeter. Så nå føler jeg meg helt vanlig. Jeg har ikke kvalme, jeg har mer energi. Og så har jeg mye sol, og det hjelper. Denne uke har jeg og Henrik lest denne boken, som heter Be Bilingual. Det handler om hvordan du kan snakke begge, eller to eller tre språk på et hus med barn. Jeg er ikke så bekymret om hvordan vi skal snakke engelsk og norsk, fordi engelsk er veldig mye brukt i Norge, og så er det så mange norsk folk som snakker flink engelsk. Men hva jeg tenker på er at jeg har lyst til å fortsette å lære norsk, men jeg har lyst til at engelsk er en helt vanlig språk for babyen. Så vi har ikke fått så mange tips fra denne boken enda som skal fungere for oss. Men det er interessant å lese om hvordan andre folk gjør det. Og jeg tror kanskje det bare kommer til å være en trial and error. Men som jeg sa, jeg er ikke bekymret fordi engelsk er en vanlig språk i Norge. Hvis jeg var fra Japan eller noe, det hadde vært mye mer vanskelig. Også jeg har hatt min første time med en jordmor. Hun var kjempehyggelig, og det var veldig koselig å bare snakke med en person som var en ekspert med graviditet-ting. Men det også var det mye mer personlig, kan jeg si, personal, enn å snakke med en lege. Og når jeg ventet på stedet til å møte henne, det var så mange barn rundt meg og gravid kvinne. Jeg tror det hjelpet det å hit home, som vi sier engelsk, at vi skal få et barn. Så det var hyggelig. Men en ting som var forskjellig mellom England og Norge om graviditet, som har vært litt vanskelig for meg, er at i England du får en ultralyd når du er 12 uker. Men i Norge du må vente til du er mellom uke 18 og 20. Og så de gjør ingenting før med å sjekke at babyen er ok. Så når jeg var kanskje 10 uker eller noe, jeg kjøpte denne, som heter en Doppler. Du setter inn headphones, sånn. Og så det har en, jeg vet ikke hva det heter, men du bruker litt olje eller noe på magen, og så tar det rundt, og så kan du høre på hjertelyd fra babyen. Det er anbefalt at du ikke kjøper sånn, fordi det er så mange ting som kan skje som betyr at du ikke finner hjertelyd. Kanskje babyen flytter mye eller noe. Men selvfølgelig, hvis du finner det ikke, så begynner du å være litt bekymret. Men for meg, det var ikke avslappende å bare vente til uke 18, mellom 18 eller 20, for å se at babyen er ok. Spesielt fordi venner og familien min i England kan vette fra uke 12.
Så ja, det var noe som har hjulpet meg å være litt avslappende om det. Jeg vet ikke hva annet jeg kan si, jeg har bare helt... Åh, ja, det er noe, jeg kan ikke glemme det. Vi kjøpte en barnevogn. Jeg skal bare sette inn et bilde, fordi jeg har pakket den ned nå. Vi kjøpte den i går i Oslo. Det er kjempefint. Det er en marka som heter Emil Junge. Og det har, hva er wheels igjen? Ulle? Nei, rulle eller noe. Som passer til snø og gravel. Stein og ting. Og det ser kjempefint ut. Det er litt klassisk, men modern også, så det passer bra. Vi hadde kjøpt ikke så mye klær enda, fordi vi vet ikke enda hvis det er en gutt eller en jente. Og ja, Henrik er ikke så glad i det at jenter må få rose ting og gutt må få blodting. Men det er koselig å vite hva de er når de kjøper klær. Så vi skulle vente litt med det. Ja, i hvert fall det var det. Og neste ting er at jeg skal vise dere magen min. Ja, så her er magen min. Det har vokst litt siden dere har sett på den i siste bump-update. Det er ikke kjempestort, men det er, jeg tror du kunne begynne å se at jeg er gravid. Så det er spennende. Det er en baby der. Det var meg og babyen. Nå vi er 16 uker. I morgen er det 17. mai, en veldig bra dag for norsk folk. Det er National Norway Day. Jeg håper dere koser seg så mye. Og ja, vi snakkes. Ha det. Og gratulerer med dagen, bør jeg si, når det er 17. mai. Ha det.